Hei, og velkommen til en introduksjon til fotokomposisjon. Dere skal nå arbeide med en oppgave der dere skal bygge opp en bildeserie. Og da er det et par ting som er greit å vite om på forhånd. Og det skal vi se på i denne korte introduksjonen. Det første vi skal se på er hvordan du tar et godt bilde. Jeg kommer til å legge ut en link på Classroom, så dere kan se. Det er en 10 minutters video, og det forteller ganske greit hvordan du bør gå fram for å ta et godt bilde. Men det aller første du bør være obs på, det er at du bruker rutenettet på telefonen. Hvis du ikke har et rutenett på telefonen fra før, så må du gå inn på innstillingene, kamerainnstillingene, og skru det på. Før du tar et bilde, så er det veldig lurt å fokusere kameraet. Enten ved å tappe på skjermen, eller ved å bruke en av sideknappene på forhånd, slik at du får riktig fokus før du tar bildet. I tillegg så er det veldig lurt å fokusere på objektet du har tenkt å ta bildet av. For mange er det selvsagt. Skal du ta bilde av en bil, så pleier du å trykke i området med bilen for å fokusere på akkurat det området. I tillegg kan det være lurt å prøve ulike perspektiv. Og så har jeg i parentes skrevet aldri zoom. Hvis du skal ta bilde av et objekt, så bruker du aldri zoom-funksjonen til å få et nærbilde av objektet. Da er det bedre at du går helt, helt bort til objektet eller personen du skal ta bilde av. Det er aldri lurt å zoome. Da får du en kornete og et veldig ufokusert bilde. Og så vil jeg også kommentere på akkurat denne at du bør aldri se deg fornøyd med første bilde. Målet er jo å ta det perfekte bildet, og det skjer sjelden på første forsøk. Så prøv ut ulike perspektiv. Vi kommer tilbake til det begrepet. Hvis du er usikker på hva perspektiv er, skriv deg lite merke på det i notatboken, og så kommer vi tilbake til det i løpet av denne presentasjonen. Så står det at du skal bruke ledelinjer, og ledelinjer det er naturlige linjer du har i motivet. Som vi ser på dette bildet her, så kunne veien, graset, eller også trelinjene her oppe, blitt brukt som ledelinjer. Og den videoen jeg la ut på Classroom, den viser ganske greit hvordan du kan bruke ledelinjer for å fokusere inn mot et objekt. Hvis jeg skulle ha brukt ledelinjer i dette bildet, eller hvis jeg skal vise til ledelinjer, så viser jo disse linjene at fokuset går mot enden av denne skogen. Det er jo der blikkfanget også er. Og det begrepet kommer vi også tilbake til. Let etter symmetri. Vi mennesker er veldig glad i symmetriske motiv. Og den symmetrien gir motivet mer estetisk. Estetikk, det er jo din egen, din subjektive opplevelse av hva du synes er fint. Og symmetri er jo noe som den generelle massen, nesten alle, opplever som vakkert. Bruk ulike virkemidler underveis. Bruk av lys, rutenett, fargebruk, og så videre, vil hjelpe på at du tar et bedre bilde. I tillegg kan det være lurt å leke med refleksjoner. Alt dette her kommer litt mer inn på steget til steg når vi snakker om de ulike virkemidlene. Så virkemidlene med bruk i vår oppgave, det er stemning, fargebruk, dybde, det gyllene snitt, blikkfang og perspektiv.
Vi skal inn på hver og en av dem. Og vi begynner med stemning. Og stemning, det er jo en subjektiv opplevelse. Det er hva du føler, hva stemning du sitter med. Ofte så sier vi jo julestemning. Og det beskriver jo den gleden og den følelsen vi har når det nærmer seg jul. Og at du kjenner på en veldig positiv følelse knytt til at det er jul. Så stemningen er hva du tenker på. Og her i dette bildet her som jeg har tatt med, så ser jeg for meg sommer. Sommer, sol, late dager. Det er stemningen jeg får. Men hva tenker du på? Det kan godt være at du tenker på høst. Hvis du er glad i å bade om høsten. Det kan godt tenke at du tenker på ro. En ro, for det er et veldig rolig og fint miljø. Det er en subjektiv opplevelse. Det er noe du føler på. Og det må du argumentere i din innlevering. Hva stemning gir dette motivet? Ofte vil jo fargebruk hjelpe til å skape en stemning. Blå bilder vil veldig ofte gi en kald følelse. Grålige bilder vil jo gi en sånn dyster, litt sånn trist stemning. Mens sterk oransje, røde bilder, vil jo ofte gi en varm og god følelse. En stemning. Det kan være lurt å tenke litt på. I forhold til fargebruk, så er vi tilbake til Ittens fargesirkel. Du har primærfargene her. Blå vil jo gi en sånn kald følelse, eller stemning, som vi snakket om. Mens gul og rød, og gjerne oransje, oransje er jo sekundærfarge, det vil gi en varmere stemning. Mens grønn og alt bortover her, frem til du kommer til lilla, vil gi en kaldere, tristere stemning. Og så er det lurt å bruke komplementærfarger i oppgaven. At du gjerne bruker blå og oransje som motsetninger. Det hjelper med både blikkfang og beskjeden du ønsker å formidle. Det er veldig fint å bruke kontraster i oppgaver. Så å ha noe som er rødt og noe som er grønt, det vil jo vise kontrast i motivet. De står motsatt til hverandre, kan du si. Det neste vi skal se på er dybde. Og dybde, det er ganske vanskelig å få godt til i bilder. Men ved å bruke for eksempel stier, sånn som de har gjort her, være veldig bevisst på bakgrunn, mellomgrunn og forgrunn. Hvis du er usikker på hva det er, så vil jo bakgrunnen i dette tilfellet være alt du ser bak denne linjen. Det er det som er bakerst i bildet. Når dere arbeider med, spesielt når du arbeider med maling, så er det mange som får en sånn aha-følelse på bakgrunn, mellomgrunn og forgrunn. For når vi maler, så begynner vi jo med bakgrunnen, så mellomgrunn, og så forgrunn. I bildekomponering får du ikke det til. Men der bør du være ekstra bevisst på hva som er bakgrunn, hva som er mellomgrunn, hva som er forgrunnen. Og det gjør du med rutenettet. Og det skal vi komme tilbake til, men du har en tredeling mellom hva som er bakgrunn, forgrunn og mellomgrunn. Og det skal vi se enda mer på. Men vær bevisst på linjer og bakgrunn som kan hjelpe deg å skape dybde. I tillegg så er det lurt å prøve ut ulike perspektiv. Varierer du perspektivbruken, så vil du også kunne skape en større dybde i presentasjonen din, eller i bildet du tar. Så skal vi snakke om det gylne snitt. Og for mange så er dette et vanskelig begrep.
Her ser vi den, det rutenettet som dere vil ha tilgang til på telefonen. Og det kan jeg peke på før vi snakker om det gyllene snitt. Men av de tre delingene her, så vil dette være bakgrunn, dette være mellomgrunn, og dette vil være forgrunn. Så over til det gyllene snitt. Da har du tre definisjoner. Den første definisjonen, det er Fibonacci-spiralen. Og der igjen ser du at omtrent en tredjedel av skjermen er dekket. At objektet du tar bilder av dekker omtrent en tredjedel av skjermen. Og den spiralen kan jo gå i denne retningen, men den kan også starte her og gå på venstre siden av bildet. Han kan også starte i de nederste hjørnene og gå opp til de nedre hjørnene. Det er også mulig. I Pi-grid så ser du at du har en større fordeling av bakgrunn, mindre mellomgrunn og en like stor forgrunn som bakgrunn. Men her igjen ser du innom på den tredelingen, at sånn omtrent at objektet er omtrent en tredjedel av bildet du ønsker å ta. Ja. Her ser du at du har zoomet inn, og denne her Fi-grid, den blir veldig lite brukt. Veldig ofte er det enten Fibonacci-spiralen eller The Rule of Thirds som jeg bruker i fotokomponering. Og dere vil mest sannsynligvis bruke denne tredelingen. Det er rutenettet dere har tilgjengelig på telefonen, og det er den dere vil ha lettest tilgang til. Og her igjen så ser vi at personen i fokus, objektet for fotografering, dekker omtrent en tredjedel av skjermen. Men personen kan være på hvilken side av dette rutenettet. Kunne stått her, eller han kunne stått her. Men når du skal ta landskap, så vil det gyllene snitt være mer fokusert på de horisontale, disse vannrette linjene, og de vertikale linjene. Nå er det en person i fokus, og da ønsker han at personen dekker omtrent en tredjedel av skjermen. Mens hvis det var et landskap du skulle ta bilde av, så vil det være fokus på å line opp disse strekene med bakgrunn, mellomgrunn og forgrunn. Og et eksempel på det er at du har for eksempel en grønn eng her nede. Så har du kanskje fjell her. Så har du himmelen her oppe. Og at linjene, det er nesten som sånne delinger mellom. Her vil det være blå fordi det er himmel. Her vil det være grått fordi det er fjell. Og her vil det være grønt fordi det er eng. Det kan være lurt å tenke på. Og søk gjerne på det. Det gyllene snitt. Se på eksempel. Det er vanskelig å få godt til, men øvelse gjør mester. Så skal vi se på blikkfang. Og blikkfang, men da snakker vi om det som stjeler, det som henter din oppmerksomhet. Og jeg kan med nesten 90% sikkerhet si at du så det røde huset først. Sterke farger. Sterke og tydelige farger, sånn som rød eller oransje, vil veldig lett stjele oppmerksomheten. Sterke lys vil kunne stjele oppmerksomheten. Hvis dette bildet hadde vært helt mørkt, sånn som jeg så helt i starten her, så vil dette lyset være en av de første tingene du ser. Det er blikkfanget.
Her vil du se det røde huset først. 99% sikker på at du så det først. Og den fargebruken bør du tenke på i komponeringen. Når dere skal bruke disse virkemidlene, så trenger du ikke ha alle de ulike virkemidlene på ett og samme bilde, men at du har ett bilde der du fokuserer på blikkfang. Du ser, oi, det var en stilig farge. Den ser meg ganske tydelig, det er en ganske sterk og fin farge. Eller her har du en fin tunnel som lett stjeler oppmerksomhet. Så kan det være lurt å tenke på at her er jo ganske tydelig at dette blir blikkfang. Det tenker jeg at jeg vil bruke i min oppgave. Så er vi på perspektiv. Og her har jeg skrevet hvem så hva fra hvor. I perspektivtegningsoppgaven deres har vi allerede snakket om dette, men vi legger til noen nye begreper. Fra ditt ståsted, hvis du kikker oppover på et objekt, vil du ha fugleperspektiv. Samme for kamera. Hvis du har kamera her, objektet du tar bilde av, siktes oppover, så vil du ha fugleperspektiv. Sikter du ned mot et objekt, så vil du ha froskeperspektiv. Mens hvis du ser rett bort på et objekt, vil du ha normal perspektiv. I tillegg så har du overvinkling. Det er en plass mellom normal perspektiv og fugleperspektiv, og undervinkling. En plass mellom normal perspektiv og froskeperspektiv. Se gjerne litt på den illustrasjonen. Prøv gjerne å ta noen bilder i ulike perspektiver. Det er aldri lurt å si seg fornøyd med første bildet du tar. Prøv gjerne noen ulike perspektiver. Litt ulik avstand. Hvis du føler at du mister litt fokus, eller du har noen forstyrrende objekter i bildet, så kan det være lurt å gå nærmere. Oppgaven du skal gjøre. Det kan hende at din klasse har en litt annen oppgave, men mine klasser har et valg for et tema. Du skal bestemme temaet selv. Det kan være vår, det kan være årstider, fotball, fugler og så videre. Det skal du bestemme. Og du skal lage en bildeserie med 5 bilder. Det som er viktig for de 5 bildene, det er at det er en rød tråd mellom bildene. Og hvis du husker igjen fra norsken, så vil det at det er en rød tråd mellom bildene si at det er en tydelig sammenheng mellom bildene. Hvis du tar bildet av en skog på det ene bildet, og fotball i det andre bildet, at noen skal spille fotball, så ser ikke jeg helt sammenhengen der. Men hvis du har valgt deg tema årstider, for eksempel. Nå skal det jo sies at hvis du velger tema årstider, så bør du nesten ha bilder fra vår, bilder fra sommer, bilder fra høst og bilder fra vinter fra før. For det er veldig vanskelig å få alle 4 årstider innen et par uker med fotokomponering. Det skal i så fall stages og lages til. Men at det er en tydelig sammenheng. Velger du tema årstider, så er det jo et tydelig bilde av vinter, et tydelig bilde av vår, et tydelig bilde av sommer og et tydelig bilde av høst. Velger du tema fugler, så hadde det vært veldig rart om 4 bilder var av fugler og et av bildene var av en gorilla. Så der bør du jo tenke godt gjennom det. Så det er lurt å lage et bildemanus når du har tatt bildene. Du har 5 bilder, og du skal legge det inn i et dokument, eller du skal legge det inn i en presentasjon, eller du skal henge det opp på veggen. Så er det lurt å tenke over rekkefølge på bildene. Tenk over. Du kan bruke forskjellige måter å komponere det bildemanuset. Enten så kan du tenke fra lyst til mørk, at bildene går fra det lyseste bildet til det mørkeste bildet. Det kan være fra vår til vinter.
Det kan være farger, at du bruker fargesirkelen. At du har for eksempel fem ulike farger, og det kommer i en spesifikk order. Ikke bare sleng de inn i et dokument og si deg fornøyd. Det viser at du har tenkt godt gjennom bildemanuset. Hvis du har komponert presentasjonen, dokumentet, på en slik måte. Alle bildene skal redigeres i et bildebehandlingsprogram. Nå har vi en video liggende ute om Pixlr X. Du kan bruke hva som helst bildebehandlingsprogram du ønsker, men på denne skolen så bruker vi Pixlr X. Og der får dere en ganske grei introduksjon i den videoen. Og som sagt, dette gjelder sikkert ikke alle klassene, men hos min klasse og mine klasser, der skal de lage en presentasjon. De skal ikke presentere den, siden vi har digital undervisning, men de skal levere den inn på Classroom. Fristen har vi ikke satt ennå. Der får dere mer informasjon. Da ønsker dere lykke til med fotograferingen. Se videoen, bruk ressurser, ikke bare gå ut og ta bilder med en gang. Tenk tydelig gjennom tema på forhånd. Det er ganske enkelt å bli litt for gira og gå ut og bare ta fem bilder og si seg ferdig. Bruk tid på å tenke gjennom hva tema skal jeg ha, hva ulike bilder vil jeg ha innenfor det temaet. Er det en rød tråd mellom bildene? Og tenk gjerne over hva du ville kalt de ulike bildene, hva titler de ulike bildene vil ha. Og det hjelper òg på din forståelse. Da snakkes vi snart. Takk for meg.